Ja, bak meg her så ser dere nå Gadus Neptun. Det er en troller, eid av Helge Møkster, så havfisk sin troller. Denne båten har leveringsplikt på Finnmarkskysten, Vardø, Kjøllefjord, Berlevåg. Men her ligger han altså og losser ved Troms frysterminal. Jeg vet ikke nå hvor mange tonn fisk som er blitt levert her i Troms. Jeg vet heller ikke om den fisken som er levert her er underlagt leveringsplikt. Men det vi ser er allikevel det som er noe av problemet med tilbudspliktene som disse trålerne har. Det kan godt hende at de har tilbudt seg å levere der de skulle levere, og så har de fått nei, og så går de hit. Men det vi vet er at den fisken som leveres her, de skaper ikke aktivitet i kystsamfunnene langs Nord-Norge i noe særlig grad. Det kan hende at noe kjøres på bil til Hammerfest, Melbu eller Stamsund til filetering. Men det kan like gjerne havne i kleppfiskproduksjon på Vestlandet eller videreforedling i Kina. I det øyeblikket det leveres på fryseterminalet, så er det en global handelsvare. Og det er derfor vi er nødt til å si til trålerne at opprettholder du ikke de pliktene du har om å levere til småsamfunnene langs den nordnorske kysten, ja, så må du gi fra deg kvota. Da må den gå over til kystflåten, som faktisk er de båtene som skaper aktivitet på land i nord.